mit einer Ville. Jeg har 17 år. Og død. Det er en drøm. Det er å bli god så overhovedet mulig en fort med en litt mer mat. Hver dag er en evig kamp. Mot fordommene, egoisme, utålmodighet. Det er fordi jeg bruker mange timer i uka på noe jeg har stått nå. Jeg vet at det er mulig. Og det å gjøre en feil, er ikke farlig. Hva feil gjør, jo sterkere blir det for hver dag. Det handler bare om å holde fokus og tro på det. For den som gir opp, oppnår aldri noe. Du må fokus på det du gjør. Du må tro på deg selv. For jeg vil bli bedre.